God. Tusen takk. Det er veldig hyggelig å få lov til å åpne årets konferanse og snakke om noe som jeg egentlig har jobbet med hele mitt liv. Jeg var veldig ung første gangen jeg startet en egen bedrift. Hvis vi ser bort ifra at jeg ble redaktør i lokalavisen som 19-åring, eide ikke en eneste aksje i den avisen, men jeg oppførte meg vel som om det var min avis. I 25-årsalderen så jeg internett for første gang. Det var i 1993. Det var ingen browser, det var bare tekst. Men jeg som kom fra mediebransjen hadde jobbet med informasjon. Jeg fikk en utrolig fascinasjon for hvilke muligheter internett kunne by på. Så har jeg lært meg at innovasjon, det er ikke kanskje noe man alltid applauderer sånn ved første øyekast. Det er mye som skal endres som følge av at man får nye teknologier. Det er ikke alltid at vi liker endring, men når jeg reflekterer over de 25 årene jeg har jobbet med første generasjon av internett, så har det skjedd utrolig mye. Og det så vi bare på det Øyvind fortalte om deres egen organisasjon. Vi har digitalisert veldig mye, vi har automatisert veldig mye, og veldig mye av det vi omgir oss med i dag, hvis det er gode tjenester, så er de i høy grad også selvbetjente. Det som opptar meg i dag, det er neste generasjon av internett. Vi begynner å jobbe mye mer med forretningskritisk innovasjon. Vi ser på verdikjeder, vi ser på hvilke teknologier kan bidra til at virksomheter kan basere mer og mer av sine tjenester og produksjon på nettbaserte teknologier. Og vi ser at vi kommer til å få mange navn på det, men jeg kaller det det internettet som skal håndtere verdier og transaksjoner. Pengenes internett, digitale valutaer. Så dere ser hva som står i avisene nå om Facebooks forsøk, Kina som kommer med en digital valuta, så er det veldig mye i det transaksjonsorienterte verdikjedene våre som kommer til å ha fokus de neste 10, 15, 20 årene. Men så er det sånn at vi er en familie med mange barn, og når vi jobber med innovasjon, så er det veldig viktig å prøve å fange opp hva er det som skjer i de yngre generasjonene. Så har vi fem generasjoner i vår familie. Det er mannen min, som er en babyboomer. Så er det meg, generasjon X, Z, og Alexander, som sitter på fanget mitt. Han er det vi kaller AI-generasjon. Det betyr at han har kunnet bruke teknologi lenge før han har lest og kunnet skrive. Ved å snakke til digitale assistenter, så kommer han seg ut på nettet og kan bruke veldig mange løsninger. Så jeg pleier å si at selv om vi har opplevd mange store endringer, og vi ser endringer, så er det barna som sitter med den digitale definisjonsmakten. Det er de som kommer til å endre forretningsmodeller, verdikjeder, strukturer i veldig mye større og høyere tempo enn det vi har sett frem til i dag. Og så er det sånn at verden er i forandring. Jeg studerte statsvitenskap. Jeg er ikke teknolog, men jeg liker å se på store skift, makroendringer, strukturer som forandrer seg. Og det er ingen tvil om at internett har forandret veldig mye bare på kort tid. Og i dag så er det sånn at verdens største selskaper, de er det vi kaller digitale plattformer. Og så er det et lite sårt punkt at nesten ingen av disse kommer fra Europa. Og ingen fra Norge. Mens det skjer veldig mye i Vesten, i USA, og så skjer det også veldig, veldig mye i Kina. Og det betyr at på disse 25 årene så er det en del bransjer som har blitt borte. Det er mange produkter som har blitt digitalisert, som har forsvunnet. Og det er mange stoler som skal fylles med både nye kompetanser og nye talenter.
og så skal man jobbe med nye strategier. La meg ta dere tilbake til den gangen hvor jeg bygget et selskap og så fantastiske muligheter i internett. 93, når vi da hadde kommet noen år på veien, og vi var i 98, så gikk vi på børs i Stockholm. Da hadde to ansatte i Molde blitt 2000 ansatte i mange europeiske land, og vi hadde en børsverdi i Stockholm på den tiden på 9 milliarder kroner. Vi hadde GE som den største eieren i den tiden. De så på internett, de var verdens mest verdifulle selskap, men det var veldig mange blå selskaper, altså selskaper innenfor energi, retail, finans, som var verdens mektigste selskaper. Det var ett teknologiselskap, og det var Microsoft. Sånn var det 5 år senere, i 2006 også, så kom Steve Jobs tilbake. I 2011 så kom Apple opp på andreplass. Og så begynner vi 5 år senere å se at strukturene endrer seg radikalt som følge av at vi blir mer digitale som bedrifter og som kunder. Og de 5 selskapene som da la seg på toppen, det er alle teknologiselskaper, det er alle digitale plattformer, de er selvbetjente plattformer, og vi er veldig avhengige av disse selskapene i det daglige. Så når jeg står opp i dag, så vekkes jeg av min iPhone fra Apple. Der ligger det mange meldinger fra Google, Gmail, med vedlegg fra Microsoft. Facebooken har masse aktivitet i løpet av en natt. Og så er det mange av disse selskapene som faktisk også hostes hos Amazon. Så før jeg rekker å sette bena på gulvet, så har jeg brukt alle 5. Så hvis noen lurer på hvorfor disse selskapene er sterke, hvorfor de vokser raskt, så kan vi tenke på det når vi går og legger oss i kveld. Vi har alle vært superbrukere av disse selskapene. Og de profiterer på at vi bruker de. Vi produserer mye data som kommer deres forretningsmodell til gode. Og når dette går veldig raskt, når vi snakker om eksponensiell utvikling, kontra det vi har lært, som den lineære utviklingen, så ser vi at disse to forskjellige måtene å se utviklingen på, de er ganske like i starten. Den lineære, som 1, 2, 3, 4, 5, den forstår vi. Mens når den eksponensiell, det vil si at man dobler kapasiteten eller hastigheten innenfor gitte intervaller, så klarer vi også å forstå det i starten. Når 2 blir 4, og 4 blir 8, og 8 blir 16, så henger vi med. Men på et eller annet tidspunkt, når dette begynner virkelig å skyte fart, så blir det utenfor vår fatteevne, og da pleier jeg å bruke sjakkbrettet som en god beskrivelse på hvor fort dette går. Han som fant opp sjakkbrettet, han hadde en tilsynelatende beskjedent krav om belønning. Han sa, du kan legge 1 riskorn i første rute, og så dobler du for hver eneste rute. Problemet er at når vi da kommer til halvparten av sjakkbrettet, så begynner det å bli så mye riskorn på brettet at vi mister forståelsen av hvor mange riskorn som ligger der. Og når vi da kommer til den 64. ruta, så ligger det 18 kvintillioner riskorn på brettet, som den gang var mer enn 10 ganger verdens risproduksjon. Og hvor vi igjen i dag? Vi sånn cirka på halvparten av dette sjakkbrettet. Og det betyr at hastigheten, hvor mye data vi produserer, og hva vi kan gjøre med disse dataene inn i en mer kunstig intelligensbasert verden, den begynner å bli vanskelig å forstå for mange. Og så det Norge. Vi ikke helt som alle andre land, heldigvis, pleier jeg å si. Fordi vi har veldig mange bedrifter, som ikke har utgangspunkt i forbrukermarkedet, men vi har mange bedrifter på Oslo Børs som industrirelaterte. Og når vi da ser på de 5 selskapene som legger seg på topp på verdens største børser, så dette vår børs. Der ligger Equinor og Telenor og DNB, Norsk Hydro, Yara, Orkla,
fortsatt på topp, selv etter 25 år med internett. Og det betyr at disse selskapene, de opplever det vi kaller en digital transformasjon. De skal digitalisere, de skal overføre mer av sin virksomhet inn i digitale systemer, økonomier, på digitale flater. Men foreløpig så er det ingen digitale selskaper som har utfordret disse selskapene, som ofte har 200-250 år lange, gamle forretningsmodeller. Men det betyr jo ikke at vi ikke må fokusere på digitalisering, fordi det foregår veldig mye rundt oss. På begge sider av Europa så investeres det mye penger. Det er mange såkalte unicorns som vokser frem. Selskaper som har vært mer enn en milliard dollar i finansmarkedet. Og veldig mange av disse selskapene, de har som ambisjon å bli globale selskaper nesten fra dag én. Og så er det verdt å merke seg det som skjer i Kina. Kina kopierer ikke bare lenger, de utvikler. Og nå så er det nesten mer fart i Kina enn det vi ser i Vesten, Europa og USA. Så hvis Kina kommer med en digital valuta som er støttet av deres egen sentralbank, så har de ambisjoner om å gjøre det til en global digital valuta. Og de er allerede kjempesterke. For hva gjorde Kina når Facebook og Google vokste raskt over hele verden? De stengte grensene sine, og så utviklet de sine egne selskaper innenfor de samme områdene. Digitalisering, innovasjon, digitalisering, det henger nøye sammen. Og så kommer bærekraft som en fin hånd i hånd med digitalisering. Men når man skal snakke om digitalisering, så er det så stort, dette begrepet. Det rommer så mye. Og en av de viktigste punktene, det er selvfølgelig innovasjon. I dag så stilles det krav til store bedrifter, små bedrifter. Ingen slipper unna. Man må jobbe med innovasjon, både innenfor større organisasjoner, men også de små. Og så er det det som er litt kraftigere enn innovasjon, som er disrupsjon. Det som kommer og forstyrrer, som endrer, som snur opp ned på forretningsmodeller. Det er mye kraftigere. Og det er da verden på en måte opplever at en bransje kan bli helt borte eller snudd på hodet. Tenk dere hva som skjedde med Nokia når smarttelefonen kom, og Apple ble en mobilprodusent. Det er kanskje som nåtidens mest vellykka disrupsjon. Så er det mye mer fleksibilitet. Vi kan jobbe fra hvor som helst ved hjelp av en smarttelefon. Vi er ikke lenger bundet til at internett er stasjonært på kontoret. Det betyr at vi også i alle bedrifter i dag er nødt til å jobbe med nye strategier. Så er det time to market. Jeg var litt inne på det innledningsvis. Hvis ikke kundene er der, så er det heller ikke. Det er ikke sånn at teknologiene bare vokser av seg selv. Det krever at vi adopterer teknologiene, at vi skjønner når er det riktig tid å lansere nyheter. Så er det forretningsmodellene. Veldig mange opplever at forretningsmodellene endrer seg. Jeg kommer mye, har mye tid i mediebransjen. Gjett om vi opplever at forretningsmodellene er annerledes i dag. Når jeg sitter i Eika-styret, som er bank, så opplever vi også at nye aktører utfordrer bank og finans. Forretningsmodellene er i endring. Og så er det mye ny tenkning. Det er masse entreprenørskap. Det er mye digitalisering. Alt som kan bli digitalt, kommer til å bli digitalt. Så hvis vi ikke gjør det selv, så kommer det noen andre og digitaliserer vår bransje. Så er det vekst. Mye av det vi gjør er jo nettopp for å klare å ta ut mer. Og mange ser muligheter til å vokse på markeder der de før ikke hadde mulighet. Startups som vokser frem. Mange tenker at de skal revolusjonere ved hjelp av teknologi. Mange har en ambisjon om å skalere globalt. Og de venture-selskapene som spytter penger inn i nye selskaper i Kina og USA, de stiller krav til global skalering. Ofte 40% vekst
fra den dagen du går ut i markedet. For hvis du ikke leverer på det, ja, da du ikke et selskap med globale potensial. Mobilitet, masse nye teknologier. Det vi ser nå, det at det ikke bare en teknologi, men det mange teknologier som fungerer veldig godt sammen, og som gjør at vi kan skape veldig mye sterkere og mer robuste løsninger. Så har vi levd med Mark Zuckerbergs ord om at hvis du skal gjøre noe, så skal du knuse det gamle. Jeg ikke så sikker på at det nødvendigvis kommer til å være like viktig fremover. Men det å optimalisere, det å ha innvirkning på, og det å forstå at det kundene som driver det skiftet vi nå inne i. Det å være kundeorientert kontra det å være produktorientert. Forstå hva det kundene våre trenger. Det viktigere enn noen gang. Og så det veldig mye data, analyser, innsikt, selve grunnmuren, tror jeg, for å kunne digitalisere. Som statsviter så det også veldig interessant å se på disse fire industrielle revolusjonene. For det hva det som definerer et skift? Jo, det teknologier som kommer og som kan brukes av mange, nesten alle bransjene vi har rundt oss. Når jeg sitter i Hafslund Eko-styret, så tenker jeg ofte at dette et selskap som oppstod under den første industrielle revolusjonen. Og det fortsatt et sterkt selskap som har levd gjennom mange av disse industrielle revolusjonene. Vi var med på å bringe elektrisitet ut. Det ikke mer enn drøye 100 år vi har hatt elektrisitet i Oslo. Så en enorm utvikling på få år. Og vi fikk masse produksjon. Mens industri 3.0 ofte forbundet med den automatiserte produksjonen, at vi fikk de første IT-systemene, at vi begynte å robotisere. Og da møter man ofte det som man gjerne hører. Digitalisering ikke noe nytt. Roboter ikke noe nytt. Dette har vi hatt lenge. Så hva det som så annerledes i dag? Men det som skjer i Industri 4.0, det at vi har fått internett, vi har fått maskinlæring, vi har fått kunstig intelligens, evnen til å analysere data, bruke data. Så får vi masse sensordata som kommer til å utfylle bildet. Og så får vi noe som litt utskjelt, som mange ikke vil ta i, som heter blockchain. For det kommer til å endre mer av alle forretningsprosesser, verdikjeder, økonomier, enn det vi har sett det første generasjon internett har gjort. Som stort sett har håndtert forbrukerdata, og som har bygget disse nye selskapene, som har blitt så verdifulle, som vi kaller digitale plattformer. Men så kommer vi til å få mye mer data fra alle de gjenstandene som vi knytter opp mot internett. Og alt som kan knyttes opp til internett, kommer til å bli knyttet til internett. Ikke bare biler, TV-er, alarmer, industriinstallasjoner, digitale tvillinger som rapporterer og samler data fra store industrielle prosesser. Og når vi får masse data, så kan vi også begynne å jobbe med AI. Selv om vi et lite land, så får vi mer data innenfor vår industri som vi kan benytte. Og så det min lille kjepphest. Mange snakker om etikk, sikkerhet. Vi trygge på det nettet vi har i dag? Vi nødt til å begynne å forholde oss til en neste generasjon internett som mye mer sikkert, kryptert og kanskje bygger på helt andre protokoller enn det første internettet. Da begynner vi å snakke om kanskje at dette utfordrer noen av de plattformene, fordi mellommenner i økonomien. Det noe digitaliseringen glad i å redusere, så det mellommenner. Alt som kan bli borte, alt som kan destrueres i en digital økonomi, det vil bli borte. Og mye mer kommer til å foregå mellom meg og den det gjelder. Hvis jeg skal oppsummere den første introen med hva det jeg ser, så ser jeg jo at det et digitalt makroskift. Men jeg ser at det vi som driver det. Det vår evne til å ta det i bruk. Når vi begynner å handle kolonialvarer på internett,
Når vi endrer vanene våre, da lykkes nye tjenester også. Men hvis vi vegrer oss, og hvis vi egentlig ikke har noe incitament for å endre oss, så går det tregt. Men når det skjer, så endres de aller, aller fleste konkurransebilder, og vi ser at det kommer ofte nye innovatører inn som river ned gamle monopoler. Og hvis man ikke forstår at dette i ferd med å skje, så kommer man til å oppleve at inntekter stuper. Fordi noen andre får innpass i vårt marked. Og det jo ikke sånn at det bare mediene, eller telekom, eller finans, eller retail som opplever dette. Alle bransjer opplever dette skiftet. Og det gjør at det en perfekt tid for innovasjon. Det gjelder å ta på seg de positive brillene og se de mulighetene. Og så må man kanskje erkjenne allerede fra dag 1 at den nye konkurransen den litt annerledes, fordi den veldig ofte global. En bransje som har opplevd det til det fulle, det norsk mediebransje. Tidligere så levde man av annonseinntekter. Det vanskelig fortsatt i en digital medieverden, når Facebook og Google tar 6-7 milliarder av en digital annonsepott i Norge på 9,5 milliarder. Da må man finne nye inntektsstrømmer, og man på ingen måte ferdig med sin digitale transformasjon i mediebransjen. Så det forretningsmodellene. Det flere konkurser nå i norsk retail enn det var under finanskriseåret 2009. Man opplever at den forretningsmodellen man baserer seg på, den får konkurranse utenifra. Og norsk retail kanskje 10 år bak det vi har opplevd i mediebransjen. Og det betyr at mange jobber med ulike strategier for hva skjer hvis vår forretningsmodell skulle slå sprekker. Og det å være forberedt på at kanskje Amazon kommer til Norden, ikke sånn i nær fremtid, vi har et lite marked, men at vi får nye konkurrenter, det tror jeg vi må være forberedt på. I bank og finans så det på mange måter en slags erkjennelse hos en del, at gullalderen kanskje over, og at vi kommer til å få helt nye konkurrenter inn. Barna mine, de tenker ikke bank sånn som vi tenker bank. De tror bank noe som foregår på Vips, på mobiltelefon. De kommer ikke til å sette bena sine inn i filialer, kanskje annet enn akkurat den dagen de trenger å finansiere sin første bil eller sitt første hus. I telekom så det sånn at man opplever at det ikke Telenor som den største konkurrenten. Jeg synes konsernsjefen i Telia beskriver det på en veldig god måte. Det å forholde seg til disrupsjon, det nesten som å bytte flymotor mens man i lufta. Det en krevende øvelse. Du skal gi gass på de rette områdene, så skal du forsvare de inntektene du har, som fortsatt gjør det mulig å finansiere overgangen til en digital økonomi. Og så det Norge. I alle de styrene jeg sitter i, så det fantastiske resultater. Norsk økonomi har vært god. Vi har hatt rekordstore, historisk gode resultater og utbytter. Men så det samtidig en slags erkjennelse av at vi litt usikre på fremtiden. Hva det som kommer? Og da det ofte dette begrepet som forstyrrer nattesøvnen. Og hvis man skal definere hva disrupsjon så det en ny måte å gjøre business på, en ny måte å tenke forretningsmodell på, mer åpenhet, mer transparens inn i verdikjeden. Og hva det de disruptive innovatørene ser etter? De ser etter bransjer som har sånn passe fornøyde kunder, litt misfornøyd. Der det muligheter til å tenke nytt. Og så ser man etter lange verdikjeder der man kan digitalisere, kappe disse verdikjedene, kanskje bygge digitale økosystemer i stedet. Og når jeg valgte mediebransjen som ung 18-19-åring, så valgte jeg den bransjen som i dag har størst
forstyrrelser fra digitalisering. Krevende, men veldig lærerikt. Og vi ser industrien ikke så utsatt som telekom og finans og retail og forsikring, men mange av disse bransjene har bare så vidt begynt på sin digitalisering. Så det disrupsjon. Dette et godt bilde på hvor fort ting kan endre seg, og det et godt bilde på hvor fort det kan gå gærent, hvis man på en måte ikke tror på disrupsjon, eller ikke ser veien videre i sin egen bransje. Nokia var veldig overbevist om at de hadde den beste telefonen til å ringe med, men Steve Jobs han så på telefonen som noe som kunne brukes nesten som en supercomputer. Og når BlackBerry, Nokia, skulle kommentere smarttelefon, så latterliggjorde hele bransjen denne nye oppfinnelsen. Mens kundene, de elsket den. Og det betyr at med Nokia så gikk det gæren vei. De ble solgt til Microsoft, og dette et bilde fra presskonferansen, hvor lederen i Nokia på gråten sier at vi gjorde ingenting feil, men på et eller annet vis så gikk det gærent. Og hvorfor det gikk gærent? Det går alltid gærent hvis man ikke evner å forstå utviklingen innenfor sitt eget produkt eller innenfor sin egen bransje. Det bringer meg til det Øyvind nevnte. Jeg skulle dele med dere 10 observasjoner jeg gjør på hvilke kulturer det som lykkes best i dag. Hva det man må mestre for å klare dette skiftet til stadig mer internettbaserte teknologier? For det første så ser jeg at veldig mange trenger nye talenter, og man trenger nye strategier. Og en av de som har tatt virkelig grep, det IKEA. De har satt av 3 år til å totalt forandre hele sitt butikkonsept. Nå prøver de seg frem, de feiler litt, og så gjør de nye grep. Nå var den siste meldingen at de skulle gjenåpne butikker midt i Oslo sentrum. Det kommer mer bærekraft inn i IKEA, mer smarthusteknologi, sterkere omnikanal. De vil at kundene skal sitte og planlegge på nett, og så det helt opp til kunden om de vil kjøpe på nett, eller om de vil gå i det fysiske varehuset, snakke med en rådgiver og fullføre bestillingen sin der. Men de skjønner at det å ha bare store varehus, det ikke fremtiden. De må være der hvor kundene og vi i to verdener. Vi mye online, og så vi fortsatt også veldig mye i den fysiske verden. Et annet eksempel på å tenke nye strategier, det Statoil som ble Equinor, og som går fra å jobbe med det fossile til å definere seg som et bredt energiselskap. Og et selskap som rustet for alle de store endringene på grønn energi, bærekraft og nye teknologier. Den andre observasjonen at alt veldig mye mer kundeorientert i dag. Vi tenker ikke produkter i like stor grad, men vi tenker på hva det kundene våre vil ha. Og dette kunne vært en måte å sjekke ut hva kundene vil ha. Mens en av de største innovatørene våre, han sa, ikke snakk med kundene. For de kommer til å si at de vil ha mer av det samme, bare til en rimeligere pris. Det innovatørens oppgave å forstå at vi trenger en iPod, en iPhone, en iPad. Jeg kunne ikke sagt til Steve Jobs at jeg ønsker meg en iPhone. Fordi det det vi kaller virkelig innovasjon. Det det vi kaller disrupsjon. Å forstå noe som vi ikke forstår, men som vi kommer til å bli veldig begeistret for. Og så det ikke til å legge skjul på i dag at veldig mye av det vi kaller kundeopplevelser, det bygges på automatiseringer, selvbetjening, digitalisering og i større og større grad kunstig intelligente tjenester. At vi kan jobbe smartere, mer kostnadseffektivt og bedre. Så det kjennelsen om at man lykkes ikke hvis man ikke har engasjement fra toppledelsen.
Når Nordeas konsernsjef sier at alt endrer seg i bank, så setter han på en måte premissene for hvilken kultur han ønsker å ha i Nordea. Og hvis du ikke hører noe fra toppledelsen, og man ikke viser at dette en utvikling som vi jobber aktivt med, vi tenker transformasjon, så blir det veldig ofte slik at det lett for å stikke hodet litt i sanden. Den undersøkelsen som kom fra BI, Handelshøyskolen i Stockholm, MIT, den viser at kinesiske og amerikanske ledere de har en helt annen aggressivitet i forhold til å styre bedriftene sine i retning av nye teknologier. Og vi det mest digitaliserte landet i verden. Vi bruker teknologi på en helt annen måte enn veldig mange andre land, og det et fortrinn. Men vi må bruke den kompetansen, det at vi utdanner barna våre nesten fra toårsalderen, til å bli superbrukere av teknologi. Det må vi også profitere på i form av å skape ny innovasjon. Så det involvering. Det mange roboter. Det mye snakk om arbeidsplasser som går tapt, fordi teknologi tar over. Men skal man jobbe med innovasjon, så det viktig å skape en forståelse for hvorfor man investerer også i ny teknologi. Kværner har en industrirobot som heter Tord, som jobber for 8 mann. Der oppfatningen blant arbeiderne at uten Tord så hadde vi mistet veldig mange oppdrag. Han gjør de mest risikofylte, tyngste løftene, og ansatte tenker at dette bra. Vi forstår at dette kommer til å redusere kanskje noe på bemanningen, men samtidig så får vi mer oppdrag, og vi sikrere på at vi konkurransedyktige. Så det raskere beslutninger. Sigve Brekke var i Davos på World Economic Forum. Der ble det fortalt at kanskje 40% av telekomvirksomhetene ville være borte om noen år. Mine barn ringer ikke over telenettet. De sender ikke meldinger over SMS. Mange av de historisk gode inntektsstrømmene som Telekom har hatt, de overtatt av nye selskaper, og det helt gratis. Og derfor så det en viktig erkjennelse å si at dette vi klar over. Vi klar over at vi en utsatt bransje, men det betyr at vi jobber med og sikre nye inntektsstrømmer. Vi jobber med innovasjon. Og jeg føler meg ganske trygg på at så lenge den erkjennelsen sitter i kulturen, så det håp. Så det mot og det å ha risikovilje. Når Rune Bjerke, konsernstyret i DNB, tok beslutningen om å etablere Vipps, så det veldig mange investeringer i starten. Dette veldig, veldig tidlig. Når de hadde kommet til 600 millioner investert, så hadde de fortsatt ikke en krone i inntekt på Vipps. Men de hadde valget. Skal vi bygge et forsvar i Norge mot Apple Pay, mot det som kommer utenifra, så må vi tørre oss også. Og det å ta beslutninger, det å investere uten egentlig å vite når eller hvor, hvordan pengene skal komme, det både å ta risiko, men det også en stor grad av mot i en konservativ bransje. Så den nye kunnskapen, digital spisskompetanse, ettertraktet. Alle bransjer vil ha tak i de beste hodene, men man trenger det i alle bransjer. Og så det styrerommene. Det lykkes ikke hvis ikke den digitale forståelsen også sitter på styrerommet. Og så det å rive ned siloer. Oslo kommune, vi som bor der, vi kommer til å oppleve at når man venter barn, så skal man inn til undersøkelser, så får man barn, og så vet man at det barnet, hvis det blir boende i Oslo, så skal det innom helsekontroller, det skal innom barnehager, det skal innom skoler, det skal mange offentlige tjenester, fra vugge til grav, og skal vi klare å gjøre dette på en god måte, så vi nødt til å rive ned skottene mellom de etatene som har vært veldig
silobaserte opp gjennom tidene. Veldig fascinerende å se hvordan Oslo kommune tenker. Og jeg har stor tro på at jo bedre tjenester vi får, det ligger også I den offentlige digitale strategien som utarbeidet og som nå ligger for Norge frem til 2025, at vi skal få en enklere og bedre hverdag gjennom digitale offentlige tjenester. Og for næringslivet så det jo kjempeviktig at man river ned disse skottene, og at vi kan få bedre effektivitet som gjør oss mer konkurransedyktig også I næringslivet. Det vanskelig å være et konkurransedyktig land eller en bransje hvis ikke vi har gode offentlige tjenester. Ja, det var den jeg snakket til. Og så økt innovasjon og mer fokus på bærekraft. Jeg vet at I den bransjen som dere representerer, så det mye fokus på bærekraft. Men det det I alle bransjer. Alle skal tenke, hvordan kan vi være med på å oppfylle noen av de målene som satt, og som Norge har forpliktet seg til. Og det går på helt fra det å bygge gode arbeidsplasser, lønnsomme arbeidsplasser, til å jobbe med mer ressurseffektive forretningsmodeller, der vi digitaliserer det som kan digitaliseres, og så besparelser på energi, og tanker for hvordan vi kan ha en positiv effekt på miljøet. I bransjen som dere kommer fra, så har det vært veldig mye fokus på å digitalisere arbeidsprosesser. Og det å kunne jobbe mer effektivt, ha bedre innsikt til å ta beslutninger. Og der tror jeg vi kommer til å få enda bedre tjenester når vi begynner å få mer data, mer intelligens også inn I disse verktøyene. Men vi har også sett introduksjonen av VR, det at vi kan gå på visning på nye bygg, forestille oss hvordan nye bygg kommer til å se ut, bruke teknologi, kanskje starte salget mye tidligere enn før, også augmented reality, der vi blander en fysisk virkelighet med digitale objekter. Ikke bare I salg og markedsføring, men vi kan bruke dette også I opplæring og trening, videreutvikling av kompetanse hos den ansatte. Og så ser vi at det stilles krav til energiøkonomisering. Dette et spennende prosjekt som Miris prosjektleder for. Det oppe ved Det Snøhetta som har tegnet et nytt hotell oppe ved Svartisen. Tanken at dette prosjektet skal være selvforsynt med energi, og at de skal produsere mer energi enn det de selv trenger, og så skal de selge overskuddsenergien sin til lokalsamfunnet. Da begynner vi å snakke om smarte kontrakter, vi snakker om blockchain, vi snakker om grønn energi, vi snakker om moderne bygg basert på bærekraft. Så det et spennende prosjekt å studere. Og ikke minst så kommer grønn fornybar energi inn I veldig mange prosjekter I bransjen. Men så det en kjensgjerning at veldig mange føler at de må digitalisere. Man blir pushet til å digitalisere. Og så ser vi at det ikke bestandig vi klarer å få ut gevinster, dessverre. Siste punktet som jeg ser, det at flere nødt til å samarbeide, og man nødt til kanskje å konsolidere. Og Vipps et godt eksempel på det. Tidligere konkurrenter går sammen om å eie en tjeneste for å bli sterkere mot det som kommer utenifra. Den erkjennelsen, den var ikke så sterk til stede før internett. Vi har gjort det samme I Hafslund. Vi ser at vi nødt til å bli større. Så vi slo sammen Hafslund og Eko I fjor sommer. Og I september så har vi krysseierskap med Eidsiva Energi. Litt I forhold til nye reguleringer. Men vi ser at vi nødt til å bli sterkere og større enheter for å ha bedre ressurser til å innovere fremover.
DNB og Orkla går sammen om å etablere et markedsføringsselskap, altså en bank og en eier av mange merkevarer, finner sammen. Man lager nye hybrider, spennende hybrider, som oppstår også som følge av den nye situasjonen. Jeg har lyst til å nevne en ting fra blockchain, og det smarte kontrakter. Vi snakket litt om det innledningsvis. Nå vi på vei inn i et internett som skal håndtere transaksjoner, verdier, penger og jobbe mer effektivt i ulike verdikjeder. Harvard har skrevet en god artikkel om blockchain og tanken bak, som egentlig ikke nødvendigvis å fjerne mellommenn, men å gi mellommenn nye roller gjennom det vi kaller smarte kontrakter. Hvis vi ser på en tradisjonell kontrakt, så det to stykker som inngår en avtale. Man skriver ofte en kontrakt, og så bruker man ofte mellommenner. Det kan være offentlige registre, det kan være banker, forsikring, meglere, advokater. Mange ulike mellommenner som må til før man kan iverksette en kontrakt. Det blockchain utfordrer, det dette leddet. Og i prinsippet så kan vi si at dette leddet det gjøres om til en avansert, intelligent, algoritmestyrt software. Det vil si at de fysiske mellommennene de blir digitalisert. La oss si at jeg kjøper en næringsbygg. Så vil kontrakten regulere alle de neste stegene og hvis det skjer, så skjer følgende. Smarte kontrakter har vi ikke så veldig mye av, men vi ser at man begynner på det enkle nivåene og digitaliserer og gjør kontraktene om til en software i stedet for et tradisjonelt papir. Og så kan det legges inn i en blokkjede, krypteres, sikres, sånn at det umulig å manipulere og forfalske de kontraktene. Det smarte kontrakter. Vi ser at de opptrer først og fremst i det vi kaller leverandørkjeder og i verdikjeder. Og jeg tror vi kommer til å få veldig mye innovasjon innenfor dette leddet. Ford gjorde de lanserte en blockchain-basert tjeneste. De kjøper mye kobolt. Den produseres ofte i Kongo. Og der det mye barnearbeid. Og Tesla og bilprodusenter og Apple som bruker kobolt, de har ikke veldig lyst til å bli identifisert med uetisk fremstilling av kobolt. Sånn at de etablerte en blockchain-basert tjeneste der man sporer råstoffene helt fra gruvene og frem til fabrikkene. Det en ny måte å bruke teknologi på. Vi så også at IKEA for noen dager siden gikk ut med en pressemelding hvor de for første gang hadde akseptert en digital valuta fra en leverandør. Altså på Island så hadde man da vekslet islandske kroner inn til Ethereum, som den valutaen vi bruker i blockchain-baserte smarte kontrakter. Så man innenfor IKEA-økosystemet. Og så når IKEA da har fått oppgjøret sitt gjennom en smart kontrakt, så veksler de tilbake til islandske valutaer etterpå. Norwegian gjør dette her. De bygger kryptobaserte børser. Starbucks oppfordrer kunder i USA til å veksle til bitcoin. Så unngår de kreditkortavgiftene på store volumer. Og så veksler de tilbake til dollar når de skal bruke pengene. Dette har vært et begrep ganske lenge, at software spiser verden. Når vi får blockchain-basert tenkning inn i næringslivet, så kommer dette til å forsterke seg ytterligere. Helt til slutt. Kultur viktig. Hvis man ikke har den rette kulturen, så kan man ikke innovere. Evnen til å iverksette, vel så viktig. Evnen til å forstå hvilke teknologier dere skal investere i, kjempeviktig. Alt baserer seg på innsikt. Man kan ikke innovere uten å ha god innsikt. Helt til slutt
Så jeg viste dere en graf som viser at digitalt modenhet, det lønner seg. En studie fra Asia i 1560 forskjellige virksomheter. Digitale ledere, de bedre til å bygge lojalitet mot kundene sine. De bedre til å øke produktivitet. De flinkere til å kutte kostnader. Og de har bedre økning, utvikling i profittdriftsmargin. Og de flinkere til å finne nye produkter og tjenester som de kan tjene penger på. Og dette øker bare jo mer digitalt moden man Og helt til slutt. Hvis man håper at dette går over, så gjør det ikke det. Det ikke noe magi. Det eneste sikre er at den teknologiske utviklingen kommer til å fortsette i et høyt tempo. Tusen takk. Bente, tusen takk for et inspirerende og litt sånn tankevekkende innlegg. Lyst til å spørre deg om en ting. Du har vært gjennom mye og opplevd mye og gjort mye. Skal ikke spørre deg om du angrer på noe du har gjort, men jeg skal spørre deg, det noe du angrer på at du ikke har gjort, eller gjerne skulle gjort mer av? Jeg synes jeg har fått vært veldig heldig, som har fått opplevd både det å kunne bygge og egentlig lykkes med å bygge. Jeg tenker noen ganger det eneste jeg angrer på at jeg kanskje ikke har investert enda mer, fordi jeg har sett mange muligheter. Og så må vi bare huske på at de mulighetene like store nå. Så se mulighetene, utnytt mulighetene, det egentlig det beste rådet jeg har. Gutse mer. Ja. Flott. Takk igjen, så skal du få med deg litt til sofakroken her, til både voksen og liten. Tusen takk. Vær så god. Takk skal du ha. Mm-mm.